Hei, vi er pedagogstudentene, foreningen for alle lærerstudenter. Vi kjemper for en best mulig lærerutdanning der vi ønsker alle velkomne, uansett kjønn, etnisitet, legning, hvem enn du måtte være. Et medlemskap hos oss er for alle og koster ingenting. Vi tilbyr et helt unikt fellesskap der du kan være med og påvirke din egen studiehverdag og fremtid. Sammen med oss kan du fremme mangfold og inkludering. Du finner oss ofte på stand og ulike arrangementer, og du kan alltid ta kontakt med oss. Det er også mulighet for å sitte som styremedlem i det flotte lokallaget vårt, der det er plass til alle. Du finner oss på Facebook og Instagram.